den jobben som skjer på hjemmebane, på kjøkkenbenken, det det som gjør det mulig å ha en sånn virksomhet som vi driver med her. Formålet her å hente ut ressursene som i avfallet, og det gjør vi gjennom å sende gjennom et sorteringsanlegg. En sorteringsmaskin detekterer forskjellige farger, blå og grønn, og slår de ut med en stor arm. Dette det siste mulighet for å slå bort det som ikke matavfall. Hvis du har lurt med seg en bleie eller noe annet greie sammen med grønne posene, så kan det bli slått ut på denne siste stasjonen. Sånn at det som kommer gjennom til slutt, det mer eller mindre kun matavfall. Etter at det har blitt en fin grøt og de største fremmedlegemene tatt bort, går matavfallet inn i en eksplosjonsbehandling. Og dette gjør matavfallet mer mottagelig for forrotningsprosessen som kommer. Det jo egentlig det som selve biogassteknologien. Det rotneprosessen som foregår i bioreaktorer. Biogassen, når den kommer fra bioreaktorene, da har den et metaninnhold som ikke bra nok for å bruke som drivstoff. Og derfor så må det renses og oppgraderes til drivstoffkvalitet. Henter ut gass, i ballongen, og senere rensing av den gassen i oppgraderingsanlegget, som vi ser der nede. 40% av det matavfallet som oppstår hjemme på kjøkkenbenken, det blir sortert i grønne poser. Så her det et kjempepotensial for å få ut mer. Av disse to posene kan denne bussen kjøre over 500 meter. Hvis vi får inn mer matavfall, kan vi produsere mer biogass, som kan erstatte opp til 4,5 millioner liter med diesel, bare av matavfallet som vi får inn fra Oslo sine borgere.